What up, man? How's it going, girl? Er vi klare for å sette i gang? Ja. Åh, vi setter i gang! Skal vi godkjenne dette? Nei, innkallet. Har noen ris og ros? Ros til den som tar ned økonomimatt til meg. Mm. Og også ris for at vi ikke har fått ditt Peter Bergen nabla-pinn. Det er jo begynt å bruke til. Ja, du kan ikke play med han. Delta er ganske awesome. Jeg skal få Delta sitt julemor i morgen. Og det gleder jeg meg så mye til. Som leder, tenker jeg at... Som leder av Gløshaugens smarteste linjeforening, så er det klart at man er nødt til å være folkelig, strukturert, godlig. Kjenne mitt folk. Gjør jeg det? Jeg vet ikke, du får snakke med dem. De vet jo mer. Eller, jeg vet ikke, når er det passet best? Se for dere 40-tall skalla. Altså... Det skjerfe her er godt startet. Så sykt stiller. I fjor. Altså, folkens, det sykeste skjedde her om dagen. Altså, jeg var i Bergen på sånn konfirmasjonsdritt, og så møter jeg... Altså, Bergen er jo ganske... Hvis du ser på Trondheim, det er en stor by. Men Bergen, det er liksom sykt stor by. Kanskje verdens største by. Og så ser jeg... Ja, altså, det pleier å bli hissig stemning på møtet. Og da er det viktig å komme litt gjennomtenkte og... Røddige argumenter, slik at det blir litt progresjon i møtet. Og så ser jeg sekkenhavn! Skjønner dere hvor sykt det er? Ja. Du ser han går ut på Gløsingdalen, liksom. Og så møter du han i Bergen, liksom. For det er faktisk gitt at han er i Bergen. Det er jo ganske sannsynlig at jeg som er én person... Det tar veldig lang tid, da. Alt. Der inne. Han bor ikke i Bergen lenger, og jeg bor heller ikke i Bergen lenger. Og tid? Tid er penger. Nei, det får deg til å tenke liksom, er verden feminist liksom? Ja, det er ikke sånn her da. Bergen, det er det samme. Ja, det er det Bergen, men søtt. Og det legger vann! Uten brann og uten bøye kops og bank og papp og høykylla. Jeg er klar ikke å be! Brynjar sitter på høy for å bli likt, er rett og slett så stort at han er ute av stand til å sette ned foten når det er nok. Og det er fordi serveren vår Gaus har vært nede. Ja, Gaus. Han gikk ned... Vet du, Bergen, den døren, og så kom du opp igjen av den. Der har jeg så fisken i vannet. Shit, det her er akkurat som The Office.